Kjetil, du har vært i et møte med FAU, hvor du fikk en del reaksjoner. Kan du fortelle hva det er som skjedde i det møtet? Ja, nei, altså vi ser jo at en del av det innholdet som blir delt på sosiale plattformer, blant veldig unge ungdommer og barn i kommunen og i Grenland generelt, er ille. Når jeg da forteller foreldrene om hva som faktisk barna deler og barna får servert, så får de litt bakoversveis. De blir jo sjokkert. Altså noen sitter jo med ordentlig klump i magen og kjenner på at det her er trist og skummelt og vanskelig. Hva er innholdet i disse bildene og videoene? Nei, det deles voldsfilmer, det deles voldelig sex, barnesex, barnepornografi, dyresex, IS-filmer som viser alt det på en måte IS har drevet med og driver med, som det kan være halssugging og ting som er verre enn det, for å si det sånn. Så det er mye som vi voksne vi sliter med å se, som faktisk barn får servert på sin telefon. Dere snakker ofte om at foreldre må være bevisst på barnas mobilbruk, men sånn helt konkret i hverdagen, hva betyr egentlig det? Nei, vi har jo snakket mye om det, at vær våkne, gå inn og kikk, se hva de ser på. Og så tenker jeg kanskje at de nå har kommet til et punkt hvor vi må si at sørg for at barna dine ikke er på de plattformene. Vi kan ikke stoppe verden, vi kan ikke stoppe det digitale, og det ønsker vi heller ikke å gjøre. Men vi kan kanskje utsette, sånn at 3., 4., 5. klassinger ikke er på sosiale plattformer hvor de får servert ting som ikke de skal ha. Og det er 13-årsgrense for eksempel på Snapchat. Kanskje klasser og skoler skal bli enige om at i vår klasse så venter vi med det. Hvor gamle er de yngste som har vært involvert i de sakene du nevner her? Nei, vi har jo konkrete saker nå hvor det er 5.-6. klassinger som får servert groteske ting på sin telefon. Og mange av dem skjønner jo egentlig ikke helt hva det er. De skjønner ikke omfanget. Noe blir jo delt videre, sånn helt uten å tenke seg om.